Josefine Petterson har gjort veldig mye etter Skam. Der, ja. Vår favoritt over alle er når hun parodierer selveste Carina Dahl. Korona der. Korona da? Se på der. Si meg kjære deg, er du lei av å være uten meg? Jeg bare står nå her og det er meg. God til det. Med mitt i produkter i ansikten. Det var jo komediemusikal. Så spilte jeg hovedsakelig karakteren Korona Dahl. Selv om jeg er engelsk, det betyr at det var alt jeg så ekte nå. Ja, det var jo ganske artig. Jeg tror den beste parodien har skjedd så langt. Hvordan synes du det var å være Korona Dahl? Jeg synes det var dritgøy. Jeg fikk jo synge og danse og fikk på meg noen svære silikonlepper. Ja. Du hadde jo stylet seg ganske likt. Jeg bare tenkte sånn at de leppene var kraftig. Hva synes du om originalet? Jeg måtte jo ståke henne litt nå da. Jeg må si at jeg synes hun virker som en veldig kul dame og har fått innmari mye hardt arbeidende dame. Og det liker vi jo alltid. Jeg synes egentlig det er litt sånn kult å bli parodert. Altså, da føler man at da har man gjort noe som har blitt lagt merke til. Da. Men har du noe innspill til parodien? Altså, hva vil du gjort annerledes? De kommenterte jo det med oversettelsen. Synger vi sangen som vi misforstod? Det har jeg jo hørt før på en måte. Så shallow betyr jo grunt. Altså, det er jo ikke oversatt direkte, men jeg tror det blir veldig vanskelig når man skal oversette tekster. Altså. Det var veldig morsomt å få kovre dem som kovret. Den personen, vi endret jo på teksten litt. Da. Ah, det er så gøy! Herregud, det var veldig gøy! Det er to gøy! Herregud, Carina Dahl, the hustler! Ja, Korona Dahl! Korona Dahl, det er jo helt opp og nikke her, men var det Josefine som sang på ekte der? Josefine synger jo dritbra! Selvfølgelig har hun. Hvorfor er det sånn? Husker du ikke når Josefine sang til når Dora sang til William i Skam? Det var det fineste med Skam, når hun spilte på den narspillet. Det har jeg glemt. Fantastisk stemme. Det er så irriterende. Hvorfor kan alle synge bortsett fra meg? Men uansett, det var kjempegøy. Og Carina Dahl er jo, hun er jo ikonisk sånn sett. Det er ikonisk. Gud av meg står der og gauker med den gamle Åge Sten Nilsen som ikke har børstet håret sitt siden Angelina Jordan ikke har gjort det. Ja, altså Carina er venninne av meg fra Trøndelag. Ja. Så jeg, altså, det å si at Josefine coverer Carina er helt nydelig. Ja, hvem skulle tro det seriøst så stor? Altså, Josefine Pettersen har 1,7 millioner følgere på Instagram. Som er det eneste som betyr noe i din verden. Ja. Hva har du gjort for det? Var det Skam? Ja, det var det. Okay. Men hvilken musikal er det her? Det er en musikal som var en one-off som het for Ned med flagget til topps, som gikk på det nye teatret i Trondheim. Det er Mats Bonus og de som står bak det. Det var visst nok kjempegøy. Det var en mulighet til å se det. Nå er det borte. Er det borte? Nå er det borte. Det var bare på 17. mai. Her var det bare one show only? Ja, siden vi satt inne på 17. mai, så inviterte de til musikal på 17. mai. Love it. Hvorfor så jeg ikke på det? Jeg var drittatt for det. Jeg tror konkursjonen er, vi elsker Josefine Pettersen, vi elsker musikal, og vi elsker Carina Dahl. Så dette her, det var nydelig. Covid-19 Dahl. Ja, Korona Dahl.